litt vanskelig, for nå ble det ikke... Først i går, 4 dager etter valget, fikk offentligheten kjennskap til alle aksjehandlene utført av ektemannen til Erna Solberg da hun var statsminister. Sindre har altså handlet langt mer enn han underveis har fortalt både meg og statsministerens kontor. Sindre Finnes holdt skjult at han utførte mer enn 3000 handler. Allerede 1. september ba E24 om en oversikt, noe de ikke fikk. Nordnet-økonom hevder imidlertid det går raskt å skaffe seg historikk over egne aksjehandler. Også i årsrapporter fra Verdipapirsentralen er alle transaksjoner og summer oppgitt. Mandag kveld feiret Erna Solberg at Høyre ble valgets store vinner, uten at offentligheten hadde innsyn i alle aksjehandlene. Høyre svarer ikke på spørsmål om hvorfor det tok så lang tid å skaffe en oversikt. Fredag 8. september ba Erna Solberg om en oversikt over aksjehandlene. Det totale omfanget av Sindre Finnes aksjehandel kjente ingen i Høyre til før onsdag 13. september. Hva tenker du om denne saken blir kjent noen få dager etter valget? Nå vet ikke jeg på hvilket tidspunkt Erna Solberg og Høyre hadde den fulle og hele informasjonen. Så tidspunktet kan man gjerne mene noe om, men det viktigste er at vi nå har denne saken, og at vi har muligheten for å gå inn og granske nærmere hva som har skjedd. I høst blir det høring på Stortinget om habilitet. Nå må også Erna Solberg møte opp for å svare på spørsmål fra kontrollkomiteen. På kontrollkomiteen sitt virke så er det jo viktig å si at dette også blir en veldig viktig sak i det arbeidet vi allerede er i gang med. NRK har i dag forsøkt å få en kommentar fra Sindre Finnes, men uten hell.